Men du, hvordan går det med sexlivet etter sykdommen? Et enkelt spørsmål, men som mange helsepersonell synes det vanskelig å stille. Hvorfor det sånn? Velkommen til Slagpodden. Dette en podcast fra LOL Hjerneslag Ung Rogaland, som laget med støtte fra Stiftelsen DAM. Jeg heter Linn Giske Andersen, og med meg i studio i dag så har jeg Trude Hammer Langhelle. Du klinisk spesialist i sykepleie og spesialist i seksologisk rådgivning ved Stavanger Universitetssykehus. Velkommen, Trude. Tusen takk. Vi har også med oss Rebecca Skogland, andre års student, og vi kommer tilbake litt til deg litt senere, Rebecca. Mm-hmm. Men først av alt, Trude, når vi snakker om seksuell helse, hva mener vi egentlig med det? Sånn som jeg tenker, så seksuell helse, det handler både om fysisk og psykisk helse. For det knyttet til livskvaliteten vår, det knyttet til nytelse. Ja, det å ha det bra med seg selv og andre. Men opplever du at dette noe som helsepersonell synes vanskelig å snakke om med pasientene, enten når de inne, eller hvis de for eksempel kommer til en oppfølgingssamtale? Ja, det har blitt bedre. Men fortsatt nok det et forsømt område. Vi snakker alt for lite om den tematikken i møte med pasientene våre. Hvorfor tror du det sånn? Jeg tror det handler om at man tenker at man må kunne så veldig mye om seksualitet og seksuell helse og seksuell dysfunksjon. Altså at det blir for ambisiøst og vanskelig, har for lite kunnskap og kompetanse. Så handler det om tid. Det handler om rammer. Har jeg pasienter på firemannsrom? Det mulighet for samtale under fire øyne? Og så handler det om bluferdighet. Det der med redselen for å skulle tråkke over noen grenser. Men vi snakker jo ofte om et sånt toveistabu. Altså pasienten tenker at hvis dette hadde vært relevant i forhold til den sykdommen eller behandlingen som jeg inne for nå, så ville nok legen eller helsepersonell tatt det opp. Det kan pasienten tenke. Og så kan helsepersonell tenke at ja, hvis dette var viktig for pasienten, så hadde hun eller han sagt noe. Ja. Så da blir det liksom nettopp toveistabu. Mm. Og så blir det ikke snakket noe om i det hele tatt. Nei, ofte så blir det utlatt. Mm. Mm. Men Rebecca, du student, andre år, og skal ut i arbeid, om ikke så lenge, da vi ute i praksis også. Mm. Hvordan opplever du at det å snakke med pasienter om dette med seksuell helse? Jeg har ikke vært oppe i noen situasjoner enda hvor det har blitt snakket om. Ikke ut i praksis, hvertfall. Det blir diskutert litt på vaktrommet på jobb. Jobb på et sykehjem. Men det blir ikke tatt tak i nettopp fordi at folk synes det vanskelig å snakke om, og de vet ikke helt hvordan de skal gå frem. Hva tror du grunnen til at de usikre? Jeg tror at folk bare ikke vant med å snakke om sin egen eller andres seksuelle helse eller seksuelle liv. Man vant til at det en privat ting som kun mellom deg og din partner. Men på studiet, dette noe dere på en måte diskuterer der? I veldig liten grad. I disse her pleieplanene vi skal lage, som består av 12 grunnleggende behov. Punkt nummer 9 heter seksualitet og reproduksjon. Og nå husker jeg ikke akkurat hvor mye de har sagt om akkurat det punktet, men jeg vet at i praksis så det stort sett kun reproduksjonsdelen som blir snakket om, og da det typisk denne pasienten har 2 barn. Hva tenker du om det? Det jo problematisk. For alle har en seksuell helse, en seksualitet. Og selv om det ikke like relevant for alle pasientgrupper, så tenker jeg i hvert fall på gamlehjem, så burde det vært mye mer snakket om. De får jo besøk av sine partnere og sånn. De har jo ikke mulighet til å være intime med hverandre lenger. Helsepersonell kommer jo inn på rommet, kan komme inn hvor tid som helst og dele ut medisiner. Det liksom ikke noen plass de kan få være de to sånn de
pleide å være før innleggelsen. Så seksualiteten og samlivet blir fra å være en naturlig ting mellom et par, så blir det tabu. Mm. Trude, du underviser på Universitetet I Stavanger I dette, og har utviklet et program. Hvorfor gjorde du det? Det begynte med at jeg ble spurt om å snakke om seksualitet som grunnleggende behov. Altså en 2 timers forelesning på første året, og at gå litt videre med seksualitet og sykdom i andre klasse. Det, jeg var glad for å bli spurt, fordi, nettopp fordi at jeg har erfart, og vi hører jo fra andre helseutdanninger at fokus på seksuell helse har vært lavt og lavt, og det å kunne bidra til å løfte nysgjerrighet eller skape nysgjerrighet, engasjement ikke sant, at man tenker sånn som deg, Rebecca, ikke sant altså, reflekterer rundt de ulike på de ulike arbeidsstedene hvor hører seksuell helse hvor kan vi innlemme det her sant vel? Fordi at det relevant, og det et sentralt aspekt I de aller fleste menneskers liv. Sånn som jeg snakket for dere sist, ikke sant? Altså, vi tenker jo veldig ofte på orgasm og samleie, det det også, ikke sant? Men det veldig mange aspekter, og veldig mange ting som seksualiteten egentlig handler om. Og det å spørre inn til, hva trenger du når du så dårlig, ikke sant? Og både om du lever I et parforhold eller ikke, være litt opptatt av å legge litt til rette for fordi at det viktig for livskvaliteten ja. Og det kan jo være vanskelig gjerne for eksempel I hvis en da for eksempel sitter I rullestol eller slagramme eller sånt, bare det å legge til rette sånn som du sier, hvis en sitter I en stol hele dagen og da skal over I en seng og så gjerne sengen ikke stor nok og så hvordan skal du på en måte ivareta det å være en seksuell person og så invitere partneren inn og der det jo også et aspekt dette med å være partner til en som syk over lang tid helt sant ikke sant, og det å hvordan skal vi snakke det jo ofte det som utfordringen ikke sant, altså vi redd for dette med bluferdigheten og grensene men man kan jo stille spørsmål nå når situasjonen som den hvordan det for dere å være kjærester? Så vil jo paret kunne si noe om det, si noe om hva de savner, og da kan kanskje vi komme med mulige praktiske løsninger, eller ja vel, ok, ikke forstyrr, altså skilt på døren, en ny seng inn på rommet, de tingene der. At vi på en måte anerkjenner det aspektet også. Men hva kan helsepersonell selv gjøre da for å bli trygge I dette med å tørre å snakke om seksuell helse? Jeg tror at vi må senke ambisjonsnivået. Vi kan ikke, vi trenger ikke kunne alt, eller kunne veldig mye. Men vi må ha litt mot, ikke sant? Tørre å bevege seg ut på litt tynn is, ikke sant? Og øve. Og et grep som ofte kan være viktig, det å alminneliggjøre. Ikke sant? Nettopp som du sier, Rebecca. Ikke sant? Altså, vi har en seksualitet alle sammen. Og hvis man vet da at ved typiske utfordringer knyttet til den og den sykdommen, knyttet til den og den tilstanden, knyttet til den og den behandlingen, så vet vi jo faktisk det. Da kan vi si noe om det. Mange pasienter eller partnere redde for å skade, eller de redde for hvordan skal de forholde seg etter cellegiftbehandling. I forhold til kan man ha samleie samme dag som man får cellegift det det mange som lurer på det noe du lurer på? Det noe bekymringer eller spørsmål du har knyttet til det? Altså på en måte bringe typiske problemstillinger I tillatelse til at dette kan vi snakke om og så samtalen I gang altså alminneliggjøring Og Rebecca, jeg bare tenker på når du skal ut I møte eller du har sett situasjoner der folk har vært I møte med pasienter Hva, altså sånn, konkret det folk synes pinligt å spørre om, egentlig? Jeg tror nok at alt som handler om privatliv generelt, tror jeg vanskelig for folk å spørre om, fordi at vi så opptatt av å respektere mennesket, vi skal ikke trå over noen grenser. Og akkurat det med seksualitet, det gjelder jo ikke bare helsepersonell I møte med pasienter. Det gjelder jo
över allt med vem som helst. Alltså det hvis du ska sitta och snacka om en med en främmed om ditt sexuella liv, din sexuella hälsa och ditt förhållande till det så är ju det generellt väldigt unaturligt. Du ja. Det är ju lite flaut. Och det är kanske sånt paradox I ett relativt sexualiserat samfund. Ja. Så tør en ikke snakke om disse elementære, grundläggande tingene som betyder så mycket för oss. Är det en kultur för oss att tørre å spørre og stille spørsmål ved ting, lurer jeg litt på. For eksempel på, på forelesninger på universitetet. Hvis det ting som en synes litt vanskelig og vondt å spørre om. Det nok litt vanskelig for de fleste å rekke opp hånda, ja. Med mange studenter, med et svært kull, med mange klasser, og sitte I en stor forelesningssal. Men føler du at dette et tema som studentene opptatt av? Jeg tror kanskje mange ikke vet at det mangler, for det blir ikke snakket så mye om. Nei, altså når de da kommer på arbeidsplassen, så skal de gjerne noe til, hvis det ikke en kultur for å snakke om det, og var den som rekker opp hånden og sier, forresten har vi snakket med sexlivet, om sexlivet til pasienten eller til de pårørende. Men det også å få til en debatt, stille spørsmål, ja, hadde det ikke vært relevant altså det jo noe med å få diskusjoner på arbeidsplassene også ja, derfor det var oppfordringen både til helsepersonell og til studenter I møte med pasienter og pårørende tusen takk for at dere kom I studio det var veldig fint å komme ja, takk løftet et viktig tema